Want to learn Norwegian anywhere, anytime? Get the Innovative Language 101 app for free. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Norwegian listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mann og en kvinne snakker om banker. Hvilken bank kommer kvinnen til å velge? Jeg tenker på å åpne en ny bankkonto fordi jeg starter en deltidsjobb. Hvilken bank tror du bra? Vel, det kommer an på hva du ser etter. For eksempel, både bank A og bank B har mange filialer og minibanker, så du finner det kanskje mer praktisk for transaksjoner. Men bank A belaster meg hver gang jeg bruker minibanken deres. Bank B tillater meg å bruke minibanken deres uten kostnad på dagen på hverdager. Jeg skjønner. Når vi snakker om minibankgebyrer, bank C er alltid gratis, selv om de ikke har så mange minibanker. Jeg skjønner, men jeg liker ikke helt det faktum at de ikke har mange minibanker. Forresten, bank det den beste når det kommer til høyeste renta. De, men jeg planlegger å bruke denne bankkontoen bare for pengene jeg tjener på deltidsjobben, og jeg planlegger ikke å sette inn mye penger på den. Da burde du velge den med mange minibanker og lave kostnader. Ok, takk for rådet ditt. Hvilken bank kommer kvinnen til å velge? En mann og en kvinne snakker om banker. Hvilken bank kommer kvinnen til å velge? Jeg tenker på å åpne en ny bankkonto fordi jeg starter en deltidsjobb. Hvilken bank tror du bra? Vel, det kommer an på hva du ser etter. For eksempel, både bank A og bank B har mange filialer og minibanker, så du finner det kanskje mer praktisk for transaksjoner. Men bank A belaster meg hver gang jeg bruker minibanken deres. Bank B tillater meg å bruke minibanken deres uten kostnad på dagen på hverdager. Jeg skjønner. Når vi snakker om minibankgebyrer, bank C er alltid gratis, selv om de ikke har så mange minibanker. Jeg skjønner, men jeg liker ikke helt det faktum at de ikke har mange minibanker. Forresten, bank det den beste når det kommer til høyeste renta. De, men jeg planlegger å bruke denne bankkontoen bare for pengene jeg tjener på deltidsjobben, og jeg planlegger ikke å sette inn mye penger på den. Da burde du velge den med mange minibanker og lave kostnader. Ok, takk for rådet ditt. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.